ett einfalt, grundleggjande ting i morgon. Det det du må søtja og skilja og vita at det finst ein elita som egentlig styrer og tar gjerra atlaner og tar fevna alla jørna. Så er det holdt at midt i 1800-talen så var onkur jesuitta overste som skriva i «Jeg styrer ødlun holdt fra London til Kina og til Afrika og til Sydamerika og ondju veit hvordan jeg gjør det». For her var et netverk av jesuittun og i det det tar 25.000 jesuittar. Det en katolskur prestaordan, men som militærur, mordariskur. Så det tar 1870 her alai, ta var der blekkair ut ur 70 London. Men så gongur togin, og så kommer nytt atterlig, og ta lesa ontje og vita ontje. Og nu det ristner oppater. Nu sjálvaste paven jesuitter. Fauci jesuitter. Sujan 2013 hever jesuitta logo i vir Luima oman fyrir Downing Street nummer 20. Sujan Tony Blair var her. Så det såles heva der av oss menn. Og så møtes disse elitan møtes minst en av dem rent vårt. World Economic Forum, det så 8 av 2. Og her sørst du menn som Bill Gates. Allerhelst Fauci, jeg vil ikke se han her, men han jo, tar altså Gates og Fauci så tatter, altså. Og Klaus Schwab, en tyskare, han ser ut som han kunne være nesten med over Hitlers. Men han ser ikke bare ut. Det er ikke tilfeldig at han med over ser ut som en nazister ganga 2. Han det. Du må stå, ja, ta du i ødelen for den, og stevlig på det, suttje ting, og så vet jeg det bare. Jeg prøver ikke å få det fortalt, man får nøkker ting, og så faller andre ting på plass, og så lyder man av til. Så du, tog kan jeg kalle Gates høvusmannen, og 8 mannen innanfor vaksinen i det. Men så sier du, ja, men han ikke til å gjøre det, han ikke, jo, han han som setter av elitene. Hvordan han kommet inn i elitene? Ja, men det ikke Microsoft, og til milliardene han kjent her. Alla gjørene har brukt Microsoft i 25 år, og alt det som han har kjent. Og så i 15-20 år så gikk han og Melinda rundt i hjørnet og gjeva millioner til velgjørende arbeid, så han skal ruse. Det alt en planer. Så han skal suttja ut som et halvgemenn i egen av folket. Og så, men han i elitene. Ta han tåsar om vaksiner og så ikke bare smules han, men han får lateranfall. Akkurat som Hillary Clinton. Hun får så støynbort satanisk lateranfall. Det er full og ytlen anton. Og elitan, det forteller jeg deg bare. Hun luciferisk. Men de halte det være godt. De halte at Lucifer var en gauan angel, men han Satan. Men han viser seg for dem som en ljøs angel, og gjør dem visdom og sidom, du varst. De fylltja av oss en anton, og i ST-bygningen, og i Kvossver og i New York, står ST-bygningen her. Her det kallar det et bønarrum, men det et meditationsrum, og det altså, du skal ikke trykke på det til nekka vi Jesus Krista gjør. Det New Age.
till meditation och så får det guruar och sånt att komma in här och new age folk som är i samband vi en eller annan anta till samband med Satan. Hvis du ikke vet det, så var det etter. Jeg vet det. Og de sier, her får de bo. Akkurat hva de skulle gjøre. Og de trykker at du fylser du. Og til øyne kom jeg ut, og jeg trykker at du fullt og fast. Bare til at nesten alle presidentene til kom fram at Bush og Obama og alle ser her limer i skull and bones. Det en sånn hemmelig fellesskaper i USA, og tar møtast i en skau her i California, en fra Mare. Bohemian Grove, og offra folk og hava sodomitiske orgier, det er alt kommet ut, anker over inn her og filma det. Og så har det allmektige standmynd av en uglo. Det er en eller annen babylonisker og syrisker goder fra gamle tog av som der tilbyr, som egentlig er Satan. Og så kommer det ut at hendan elitan hon missbrukar bøten, offrar bøten. Og så det så undalt at det blev over 500.000 bøten vekk om året. 500.000! Hva det blevet av? Altså, nu tar vi om i Vestrøymnen, altså middel okken her. Kanskje ikke i Førje, men i USA her som du veist. Hva så bøten blevet av? Jeg tar heva allmektig slott, og så i tjattlaren her er kømur. Mannehandel. Og tar offresebøtnene, og tar drekka blaue av dem en kvui, tog at tar satanister, tar som råa av hjørne og hesson myrska tøyma. Ta i så Gates i 2020 heldte firelestere her. Ta kunngjørte han til han. Og han så almindelig populærer. Ta kunngjørte han til at han neste artudje vil et artudje av vaksinen. Vi får det vårt arbeid. Og så sier han, vi tar problem med folketallene i hjørne. Og vi må gjøre noe. Vi må hava birth control, og vi må hava vaksiner. Til å styre folketallene. Ja, så skal onker gjeldast. Edla drepast. Vi vaksinen. Det hent? Tar han langt gjørsta i Afrika og i stauran stål. Hvor er gjørsta? Bill Gates. Vaksinen og konkurren. Så sier onker medisinsk noshøtt vi med, ja, men Bill Gates er ikke hakste mever ja, men man tidsjer til Pfizer og Johnson og alt det her. Ja, men han er han som er omanfyrir. Og så luttle mennene, tar er nok, tar er opp vår krøkter av tøymon, og vera stolter. Og i det fylgjer alt. Det var en agenda løgt, det var en sånn funder, det var her som alt det innasta nettverket vil bjava vi, og så har du populærer talare, influensarer, kan man säga, som talar och lägger agendan. Och så, hvis hun ikke nå først, ja, så agenda 21, agenda 3, agenda. Hva kommer det fra? Hva er det for noe? Der har vi en plan.
Og i World Economic Forum i 2020, i Davos i Schweiz, her var sånne Schwab, og Gates og Fauci, alle tar her, så han der tar limrig og sånn. Og nå tåser der om The Great Reset. Hva skal endestillas eller nullstillas? Pengakjerve. Jeg sier der det, hvis du ikke vet det, at korona skapt. Ja, men det skapte Kina. Jesuiterne har sånne agenter holdt ester til Kina til å ha haft flere 100 år. Paven jesuiter, Fauci jesuiter. Jesuiterne står i Downing Street. Og du i møte til globalistiske agendaene, så skåten, som løyer, eller fjernavur. Trump ble fjernavur, og JFK ble skåten. Nekra måneder Arne ble skåten til helt annan tal, og han seg inn i en avhonalige konspirasjon. Og så konspiratørene tar demonisera og marginalisera folk som som vita og suttja og tora sia, og kalla okkon konspirasjonsteorister, og tegna okkon vi tinfoil hat. Og sånne antenner på høyden og sånt, så vi skulle suttja bort ut. Bibelen hever nekva sige om samansvøringar. Herren sier det sjálfur. There's a conspiracy of her prophets. Tar andre profetene i Jerusalem har du samansvåre. Hva en samansvøring? Det at her var en fund, Davos, og tås om oppspinna og finna fram atlaner som tar så atler felags om og standa saman om a fremja øndar atlaner. Ta var det altså i møte herranen. Og det det stadigvæk det, til møte herranen og herrans falske. To frævskapar setus heks. Fullstendig blinda. Kanskje jeg nossød, annars har jeg sagt det. Vart du var mannfolk, så vart du totalt nossød. Altså, det som ui systemen under det. Ui ovast ui skolaskipane, altså til over skolaskipane, og alt til andan. Du en lærare av glæse til dømes? Så min avskån at du under demoniskar i averskan. Og demonisera over. Hver Bibelen sier meg til at det er samansvøringar av dem en øndo. Salme 8. Eller det er Salme 2, innsilt det. Hæ? Så du, en bibeltryggvande, bibellesande og bibeltryggvande mævur etla kona, den øynaste som bøyt nekka som helst, som verster av vita. Salmur 2. Hvor loika hinner høytnu auir, og fölkje uimyndar en fafongdan lot, hinner høytnu. Loika auir,
og uimynda, fantasera en fafongtan lut. Gjæraren kongar. Det hakstu. Ja, kongar, vi har ikke kongar langur, og elitan ikke egentlig fortsetta. Det er tar som styra. Det det så korrupt at tar seta Biden og Obama-develen. Han Obama-develen. Og Merkel og Anna reivrent satans bras. Tar seta det. Tar velja det. Trena det ut. Læra det opp av jesuitiskun skolen. Georgetown University er et Jesuit University. Jesuit Georgetown University. Og også Fordham University. Men tar vi åpenlyst kallar jesuitaskolar. Men langt i 1840 var det vita at jesuitane hadde inntidje mørla minne og avvirska og styrdu 130 hagre skolar bare i Europa. Ok, så blev det utblakka i rette, men tar djevast aldrin. Tar organiserar og formar myndair, stånair, vi tog atlan at infiltrera protestantiska Vesterheimen og koppunna, få hana falla. Gjæraren kongar stilla seg, og stjøtnarnir halda rålegging. Saman, halda rålegging. For halda en fund, men leggja rå, halda rålegging. Saman, og i møte herranon, og i møte hans salvaja, hver til Kristi. Sigande, lett meg okkur sluta tørra bond sundur, lett okkur bleka bøn, bibellesna, morgonsang, det tutju bøyene ut ur hverjum rattarsjæle. Lett okkur sluta disse bondene, disse fadne bondene av kristendommen. Lett okkur trusta sodomi i öllum fjallmilnen, i heimen, og i 15 år, inntil hverst mannsbatna hjørne vil dolka, jeg kringvarper. Hatt det stort, hatt det en agenda. Kjemmer hun inn iverordna ovast, heimeren hikker alltid beundrar, hikker opp, og heimeren drusjen og bytter. Man blir kallat det the sheeple. Sheep, til seier, sheeple, det akkurat som people, men sheeple, fullstendig bytt. Vita, ikke bare sjønvart, les ikke et år, vita ikke. Det fløytalja folkene det. Øysene at de lærte, det fyllt jeg bare, ja, men det halde seg så klokt, det var lise og lært, for kjærstan lærte, kanskje akkurat av det lære sjåvan det det rett, men det andre nøytøy, det hva det vil brukt til ideologien nøytøy, som halar nøytøy, som dolkar og forstyrrar det. Og jeg legger det. Det det. Lett om okkur sluta tåra bond sundur og kasta bort tåra røyp fra okkur. Han som sitter i himnen og skal leia. Herren skal halda tåra fri gjøldur. Herren hever sørste åra si, han kommer atter. Han kommer sette alt skapet mat. Ta skal han tala vi tar i sinne vrøye og plava tar i sinne svar og misnøgt. Da man tåser om bibelsk ting, enda tøyina og tingene som i oppenberingsene, som det også sagt stand i bibelene, og profetisk om firmynden. Så skilja de som ikke har Guds anda til slett ikke, det fyrir de forboi. Vers 6. «Tau hev jeg sett min kong og på min høylige hegg, Sions.» God feir har sett sin kong, Jesus Krist, og sin høylige hegg, Sions.
Det er tempelfjallet i Jerusalem, her som han kommer å sitte rå i 1000 år, om det er damer til løy. Det er tøtt problem. Moria-fjall, tempelfjallet, så i Isaiah 2:2. Jeg vil kun gjøre avræingene, Herren har sagt ved meg, du er soner min, henda det har vi gitt til. Omby av mer, og jeg skal gjøre til hinner høytene til arvtøyn. Yes, Herre. Og hinner ytstu parstar gjerrarnar til åknetøyna, førjar mittel anna. Herren Jesus Kristus skal øya førjar. Bahai ulla støyger i høyda hole helvete. Fylgje du hånus for til sommeløy. Bahai ulla frelser ångan, kan jeg bare fortelle der. Han døy jo i sinne sinton, og han sa hva han gjør det. Jeg tror hva han gjør det. Han er ikke frelsere. Han skal bare takke der av. Du skal brauta tår vi en stav av jattene. Brauta tår vi en janstav. Vi er tås fyrir. Herren miler til i støv. Du skal smekka tår i stikker og så et pottamekara kjer. Hver gjør? Disse kongarna som gjør samansværing i møtjon. Herren kommer av sørla der rundt. Takk og lov. Vere voiser nu, tessvegna, og tid kongar. Deep State, elitan, alt dette satans brasse. Og så blinde løyere som fremja torra samansværingar. Ta fremer alt, gonger alt som løy, og gjør det samme. Ja, men hetta gjør det i Tyskland, i Bretland, i Amerika. Ta kommer brev fra ES, Alakting og Norrlanda Rai, og vi vil ytla satt hvis vi ikke gjør det samme som teg. Ring til kringvarpen. Vere løypointer til dømare gjerrarna. Tjän i herranon vi ötta og fegnest vi bivan. Kysse sonen av kjolkan. Så som jötar gjerra, ta der hittas, så det her og her og her. Akkurat som fransmänner som gjerra. Kyssa står litt. Altså av kjolkan, altså. Kysse sonen at ikkje han vere fyrsten. Og tid færrest fra veginum. Ta hans herra vrøye vir kind, bært og sintur. Hans herra vrøye skal bare kindast av sintur. Og tu færst fra veginum, kvui han tøyne der. Du er ofta gjerra til akta sonen til han kjem rattur. Signa er allir tøyr som seta sitt, allit og han til gjer jeg. Gjer du det samme. Amen, for jeg får meg morgemet. Amen.